blir det første tak? Første tommer. Pedagog her, og dette vi gjorde nå med Holbergsuiten, å blande tre faser av musikergjerninger, den er skjert, fra profesjonelle til studenter til barn, i ett og samme orkester, og spille hele Holbergsuiten utenat. Det var jo en veldig morsom ting da, som er en gjenoppdagelse for oss som har gjort det mange ganger, og en ny oppdagelse for de som hadde gjort det før. What do you feel when you play this? Extreme loneliness. Good. Yeah. Mm. Don't think so much. Just react. Do it one more time. Just react. Good. It really is in a group. One wants to be in. Wanna be one. And it's, you know, play on words, but it's the truth because it's really an amazing group for any young player. Forget professionals. It's great for professionals to be. It's an obvious thing, but for young players, I hope they realize how special it is, and I think they do. One then automatically has to think it's not about this. This should bring us be as low as possible. Men du må på en måte nesten være skuespiller, altså. Ja, det er ja. Utelukkende via musikken. Bare musikken. Ja. Men at det er, skal man opp i fortidsmålet noen ganger, så er det nesten umulig å gjøre det uten å bruke kroppen, for det sånn. Høyprofesjonelt, supert kammerorkester som var veldig stilistisk mangfold. De har blant annet super på barokk, og vi har jo nettopp nå kommet med en CD som vi er veldig fornøyde med. Dette er altså da release-konserten for denne plata, og som dere ser så er det da litt andre instrumenter som spiller disse verkene enn det dere kanskje har vært vant til. Den konserten som vi avsluttet med før pause, det er en konsert for to bratsjer som vi da har tatt oss friheten å gjøre om til en bratsje en fagott. Og så er det da den i demo som vi spilte som nummer to. Det er en konsert som spilles på mange instrumenter, men foreløpig har den ikke blitt spilt på fagott før nå. Bach talte til oss her og nå, gjennom to fremragende solister og et flott orkester. Helt på øverste hylle. Altså, jeg var virkelig knocked off my feet, som det heter på engelsk. Jeg synes det kan konkurrere med absolutt hvem som helst. Og bare innertid når det gjelder tolkning. Så dette var helt overveldende, rett og slett. Og det svakeste pianissimo og opp til fortissimo, det høres uansett hvor du sitter henne i salen. Egentlig en eventyrlig dag. Det har vært masse stress på forhånd. Forløpig er jo et ensemble som lever litt fra hånd til munn, så det blir mye arbeid på alle som er involvert. Men konserten er utrolig gøy. Store musikkopplevelser, også mens man spiller. Fenomenale
Ja, det har rett vært skikkelig morsomt. Så jeg kjenner meg, jeg lykkelig. Det har vært en utrolig reise. Fra første prøve, hvordan vi så noten for første gang, og hvordan den musikalske har utviklet seg samtidig som for mange, veldig mange, så har det vært sånn stor vekst i selvtillit og samspill, og det har vært veldig gøy for alle sammen. Og jeg tror det, når det resultatet blir så bra som det blir i dag, og at det fremdeles selv på å lufte seg, da. Øvelse for øvelse, det er veldig fint. Veldig lærerikt, da. Også motiverer, ikke minst. It's really refreshing to work with young musicians who are not spoiled and just come at this with big eyes and thinking, oh my god, this is great, I can be on stage, and it's just, it's that experience that you can't replace with anything else. And I think giving that to young people, creating a forum for that, is an amazingly important and valuable thing, and you really have to admire anybody who does that.